Dag alle sammen. Staten har i dag lagt fram tilbud i årets jordbruksoppgjør. Tilbudet har en inntektsramme som gir grunnlag for en netto inntektsvekst på 3,5% fra 2014 til 2015. Så vil jeg understreke at bønder er private næringsdrivende. De har inntekter, men de har også kostnader. De lever av bunnlinja i et regnskap. Tilbudet gir 3,5% inntektsvekst, og det gjelder altså netto inntekt, bunnlinja, etter at alle kostnader er dekket inn ut fra egne beregninger. Jeg vil også understreke at jordbruksoppgjøret baserer seg på et grunnlagsmateriale, der Stortinget har fått veldig klart fast at det grunnlagsmaterialet, jeg snakker om totalkalkylen for de som er mer innvidd, ikke er egnet til å sammenligne inntektsnivå, men kun egnet til å se på relativ inntektsutvikling med andre grupper. Det er sånn at et gjennomsnittsbruk i Norge med 24 melkekyr, det vil i 2014 ha et inntektsnivå, og da er det også regnet inn en effekt av et såkalt jordbruksfradrag på skattesiden. Dette gjennomsnittsbruket på 24 melkekyr vil ha et inntektsnivå i 2014 på 655 000 kroner. Og tilbudet legger til rette for en inntektsvekst for et slikt bruk på 16 000 kroner. Men arbeidsforbruket på et melkeproduksjonsbruk med 24 kyr er beregningsmessig nærmere 2 årsverk, slik at beregnet inntekt per årsverk blir om lag 340 000 kroner, som dere da vil finne igjen i de tabellene dere har fått utdelt sammen med pressemeldingen. Statens tilbud har brutto inntektsramme på pluss 150 millioner kroner. Vi foreslår å øke matprisene på det angronivået vi har snakket om, til sammen 340 millioner kroner. For forbrukerne gir det grunnlag for en veldig beskjeden prisvekst på regningsmessig 0,25%. Støtten over statsbudsjettet for 2015 foreslås redusert med til sammen 250 millioner kroner. Det er da fra dagens nivå, som er på om lag 14,4 milliarder kroner. Statens tilbud prioriterer å legge til rette for økt matproduksjon. Det skjer ved at vi prioriterer bønder som driver matproduksjon i et større omfang, og bønder som ønsker å øke produksjonen. Det gjør vi både ved fordelingen av budsjettmidler og gjennom en også bredt anlagt forenkling av virkemidlene i jordbruksavtalen for å gi større handlingsrom for utøvere. Tilbudet inneholder med stort og smått riktignok om lag 30 forenklinger i jordbruksavtalen. De viktigste forenklingene er at vi foreslår en full harmonisering av alt regelverk i melkeproduksjon for enkeltbruk og samdrifter, og der det foreslås et nytt felles kvotetak i kvoteordningen på dette området på 1,2 millioner liter per enhet. Det foreslås også en del andre endringer, samt at avtalepartene, vi som sitter ved bordet her nå, jordbruksoppgjøret i 2015 utreder mulighetene for om vi kan etablere større omsetningsregioner innenfor denne kvoteordningen. Staten foreslår å øke kornprisene med 5 øre per kilo. Samtidig har vi prioritert å bruke budsjettmidler innenfor avtalen, sånn at prisene på korn til matmel og prisene på korn til dyrefôr ikke øker som følge av tilbudet. Det er særlig viktig for produsenter av svinekjøtt, som opplever en vanskelig markedssituasjon for tida. Innenfor saueholdet flyttes det betydelige budsjettmidler, over 300 millioner kroner, til et kvalitetstillegg, og der siktemålet å legge til rette for økt produksjon, og her på et område der det er betydelige vekstmuligheter for et godt norsk kvalitetsprodukt.
Et annet område med meget positiv utvikling produksjonen av lokalmat og innenfor grønt reisliv. Staten foreslår å øke bevilgningen til det spesifikke programmet på dette området med 24 millioner kroner. På miljøområdet foreslår vi en gjennomgang av mer eller mindre alle virkemidler frem til neste år. Samtidig som staten I stor grad imøtekommer jordbrukets krav vedrørende et eget program for såkalt særlige miljøtiltak. Staten foreslår å redusere bevilgningen her med 70 millioner kroner. Jordbruksavtalen har jo mest direkte virkning for jordbruket, men den har også, I hvert fall indirekte, betydelige virkninger for en hel omfattende verdikjede som også omfatter næringsmiddelindustrien. Statens tilbud sikrer at vi kan opprettholde næringsmiddelindustriens konkurransekraft. Men samlet sett med dette at staten har lagt fram et godt og fremtidsrettet tilbud, og det et tilbud som fremmes som grunnlag for videre forhandlinger. Tusen takk. Ja, Kristi Bjørke, Norges Bondelag.